1-0-seier på Marienlyst på fotballens nasjonaldag, Jørgen. Det smakte godt. Hurra, hurra. Veldig entusiastisk. Fantastisk. Det var en fortjent seier. Så det smakte godt. Jeg tror alle har kjent litt på det, at dette var en viktig kamp. Vi går nå inn i en periode med tre kamper hvor vi ser for oss at her må det hentes poeng. Nå er det veldig fint å starte med tre i dag. Med all respekt for Sandefjord, 1-0-seier hjemme, det skremmer vel ikke mange, men som du sier, de tre poengene, det var det aller viktigste i den fasen vi er i nå. Hvis det er noen som blir skremt i Eliteserien, så blir jeg sjokket av meg. Litt skremt av Bodø/Glimt kanskje innimellom, men 1-0-seier mot et Sandefjord-lag som har faktisk vært godt. Da. Spilte nettopp nå 0-0 borte mot Brann blant annet. Så i dag har vi full kontroll på dem. Presser dem høyt og godt i lange perioder, og så går det litt tom for både krefter og ideer etter hvert i andre omgangen. Så det er en kamp du skal vinne mer enn 1-0 utifra spill og sjanser. Den første gangen da, hvor vi har mest og skaper mest, hva tenker du om den? Det eneste jeg skulle sett er at vi var enda mer effektiv. Så er det jo noen tilfeldigheter ved sjansene også, men det er et godt presspill noen av dem. Det hadde vi som hovedfokus i dag, i hvert fall defensivt, at vi skulle prøve å presse så høyt som mulig, så ofte som mulig. Og det ga jo resultat også, uten at vi skårte så mange flere. Men jeg synes enda at vi kan være bedre med ballen og litt tettere avstander når vi spiller. Det er fortsatt et fokusområde det. Så jeg synes vi så litt stresset ut med ballen, og så hadde vi litt for få punkter å spille på til enhver tid. Og det må vi se enda mer på. Andre gangen der blir vi lave Sandefjord med mye ball uten at det skapes noe særlig. Men ja, hva tenker du om den andre omgangen? Nei, du er jo inne på det. Det starter ålreit de første minuttene, kanskje de 5-10 første, og så får Sandefjord en ganske lang periode. Jeg tror den er på 10-15, hvor vi er lave nesten hele tiden. Og så dreier det seg litt om, det er ikke skummelt å bli lav, men blir den for lenge, så er det litt sånn på hjemmebane, så er det kjedelig, og det kjennes litt feigt ut. Så dreier det seg også litt om strukturelle ting. Noen spillere blir utålmodige, og så går man opp på litt feil signal fra lavt til høyt, og da klarer Sandefjord å kneble oss i for lang periode. Men det er klart, vi klarte å justere det etter den perioden også, og så er det veldig fint å se at vi ikke slipper til veldig store målsjanser. Jeg husker ikke en målsjanse faktisk. Jeg gjør egentlig ikke det heller, altså. Så vi står godt imot da, selv om vi blir trykket lave i den andre omgangen her. Ja, vi gjør det. Og så er det ikke sånn vi ønsker at det skal være. Men vi må også ha respekt for Sandefjord-lag som har slått godt fra seg i de andre kampene de har spilt. Det er et lag som ønsker å spille. Det er gode ballspillere. Så noen ganger kan det være lurt mot et lag som Sandefjord å bli lave, sånn at du ikke blir spilt høl på. Og det er klart, vi hadde en kamp mot Molde bare for noen dager siden, og det kan dreie seg litt om energinivå og trøtte bein. Og det er klart, etter byttene så klarer vi å løfte laget igjen noe høyere. Så det er flere faktorer som spiller inn. Og så får vi også noen kontringsmuligheter da, når vi blir lave der og de blir høye. Jona spesielt, som får en veldig stor renn der. Så vi kunne jo doblet ledelsen også mot slutten. Ja, jeg tror vi må ta med oss det at i dag produserer vi en del målsjanser, men vi må også bli bedre på å sette de store sjansene vi får. Vi må på en måte punktere kampen på et eller annet tidspunkt. Sånn ref mot Tromsø for eksempel. Hvis du ikke skårer mot Tromsø uten at Tromsø har vært en stor trussel, så skårer Tromsø. Altid. Nesten. De er effektive. Og da sitter du igjen med null poeng. Så heldigvis i dag så var ikke Sandefjord i nærheten av vår goal så veldig ofte. Og så gjorde du to endringer på laget i dag. Halldor Stenevik sin første kamp fra start i år på venstre vingebekken der, og holdt jo mot alle odds nesten, fulle 90. Og Jonathan Braut Brunes på topp, som jeg synes gjorde en god kamp der, som et oppspillspunkt spesielt der fremme.
Ja, Jonathan gir oss noen muligheter ved at han er litt sterkere fysisk enn Markus på topp, for eksempel, hvor Markus er en mer gjennombrudsspiller. Da klarer han å holde litt mer på ballen når de først kommer opp i hans område. Haldor gjennomfører overbevisende 95 minutter, og så er det sånn med Haldor også, som flere av spillerne, må bli enda mer produktiv i siste tredjedel, for han, både han og Lars har mange tilfeller av både assist og skåringer i dagens kamp, men veldig imponert over at Haldor klarer å stå 95. Jeg var vel på vei til å bytte den ut 4 eller 5 ganger, eller det var vel ikke jeg, det var vel mer fysio, men så ga Haldor tommel opp, og det var en sånn dag. Spillesugen, Haldor Stenevik der. Og så må vi prate litt om rammen her. Nesten 6000 tilskuere, bra trøkk, Godsunionen, bra langsidene, bra. Kokte litt i sluttminuttene der, både fra tribunen og andre steder. Men det var en festdag. Ja, det var det. Det var vel egentlig mine ord også i garderoben før matchen, at dette er en festdag. Da er det viktig å by på seg selv og spille på lag med publikum i måten vi angriper på, i måten vi slår innlegg på, i måten vi avslutter, og kroppsspråk og alt som kan på en måte gi noe til publikum var viktig i dag. Så synes jeg vi klarer det i lange perioder, og så har du noen perioder som er litt svakere selvfølgelig. Så det gjelder for oss å stabilisere prestasjonen, men det var fantastisk å høre Godsunionen gjennom 95 minutter. Så jeg koser meg fælt på siden da, spesielt når det blir 3 poeng. Gratulerer med de 3 poengene, og ha en fin 17. mai, Jørgen. I like måte.